Waggles, min aller søteste valpevenn. Han elsker å gå tur med meg, og vi leker sammen hver eneste dag. Han alltid så glad. Se på hans logrende hale. Waggles, min yndlingsvalpevenn. Møt Puppy Surprise-hundene. Mødrene med 3, 4 eller 5 valper. De så fine og glitrende. Hvor mange valper tror du det gjemmer seg inni? Ønsk velkommen til de søte og bløte Wish Me-valpene. De har alle en magisk lysende sløyfe. Kyss nesen, tenk på ditt største ønske, og blås lyset ut med et kyss. Hva ville du ønsket deg?